var lærerne i klasserommet som la grunnlaget for at man fikk en politisk oppvåkning og ble interessert i juss og politikk. På Foss var det jo elever som kom fra hele Oslo. Og jeg ser jo i dag og også i Statoil nytten av å sette sammen team og grupper av ulike folk. Og jeg synes klassen som jeg var en del av på Foss var slik. Og jeg ser at jeg jobber best i Statoil i dag, der jeg kan bli utfordret fra mennesker som har ulike perspektiv og bakgrunn. Men man har det fellesskapet som gjør at selv i andre fag, i norsk undervisning eller i matteundervisning, så har man allikevel en sånn... Man har et slags annet bånd sammen, som synes var veldig, veldig, veldig gøy og veldig deilig å kjenne på. Så man får en slags sånn helt spesiell kommunikasjon. Jeg likte meg trivdes med en gang. Det var så fin skole, veldig mange gode elever som går der for tiden.